I dag er det søndag. I dag tenkte jeg å spille Sims. Jeg har liksom ikke... Eller, det har vært veldig stressende den uka som har vært nå, fordi det har vært mye å gjøre. Men nå som jeg har alt under kontroll, så tenkte jeg, hvorfor ikke bare ha en søndag hvor man spiller Sims? Det er kjempedårlig vær. Har som sagt ikke noen motivasjon til noe. Så, det jeg skal nå er å gjøre skincare-rutinen min, og ta opp litt tan revel for å føle meg bare litt fresh. Heng med! Missing someone, with all you want. Okay, nå har jeg dama i bakgrunnen. I hvert fall, jeg er jo så utålmodig med å flytte at, I don't know, jeg føler at jeg kan jo på en måte begynne å pakke og fjerne ting allerede nå, det har jeg sagt veldig mange ganger, føler jeg. Men allerede nå av det jeg ikke vil ha mer, og det jeg vet jeg skal gi bort, for eksempel sminke og sånt, altså jeg kan jo ikke ta med hele det der helvete her. En ting, jeg har så sinnssykt, jeg har jo ekstremt mange øyenskyggepalett, og som jeg har hatt siden jeg begynte med sminke. Jeg har fjernet noen av dem, men jeg synes det er så vanskelig å kvitte seg med ting, fordi for det første, jeg bruker ingen av dem. For det andre, jeg vil ha dem. Og hvorfor må jeg på do hver gang jeg tar opp kamera? Jeg har hatt forstoppelse hele dag, og så fort jeg begynner sånn, så er det som at hele liksom, magesekken bare sånn, yes, det skal ut i gjennomtermen akkurat nå. Jeg har spilt litt Sims, ble veldig fort lei, jeg vet ikke hva det er, jeg er ikke en sånn Sims-periode. Jeg har ikke hatt Sims-periode på snart et år, føler jeg. Nei, det er tull. Jeg hadde det i jula. Da hadde jeg faktisk en veldig Sims-periode. Men det er alltid sånn at Sims kommer ut med nye expansion packs. Det er da jeg er på ballen, og akkurat nå så er det ikke så mye nytt, og da blir jeg sånn... Jeg blir så fort lei av det samme gamle. Nå må jeg på do. Er det fuckings mulig? Jeg kommer bare innom en kjapp tur her for å svare på et spørsmål jeg får hele tiden, og det er om jeg fortsatt bruker X-Lash serumet på vippene mine. Jeg får fortsatt masse spørsmål om vippene og hvordan de blir så lange, og om jeg bruker noe mer, og ja, jeg bruker fortsatt X-Lash, og den bruker jeg da hver kveld. Det er en liten ting jeg vil anbefale dere med, og det er det at når dere har fått ønsket resultat, ta så stopp med den her i en måned eller noe, fordi... Jeg har brukt den hele tiden og hver dag siden jeg startet med den i september, frem til nå i april, hvor jeg tok en pause. Fordi kroppen, den kan også vende seg til det, det kommer helt an på deg selv, men kroppen kan vende seg til produktet og slutte å på en måte gjøre vippene dine lengre. Men den vil også da kjappe. Eller speed up prosessen når du mister vipper i denne syklusen alle har. Men jeg vil i hvert fall anbefale folk å ta en liten pause innimellom, fordi da får kroppen det som en slags ny næring når den faktisk får det. Og nå er vippene mine superlange, som dere kanskje ser, og det er masse hår, og jeg er veldig fornøyd. Så, X-Lash. Uff, jeg elsker X-Lash. Det er det beste som har skjedd meg, sånn seriøst, det er faktisk. Jeg har fått masse meldinger fra dere også at dere elsker X-Lash, og at dere har sett syke resultater, så... Det er jo heldigvis ikke bare jeg som får resultater, og venninne mine også bruker det og synes det er bra. Så hvis dere bruker koden min AMALIE20, så får dere 20% rabatt på hele nettsiden til X-Lash i 48 timer fra den videoen har blitt lagt ut. Så er det egentlig bare også, hvis dere har lyst på X-Lash og alt det der, gå og prøv. Og hvis dere lurer på mer med X-Lash, så har jeg jo lagt ut videoer tidligere også dere kan sjekke ut. Forskjellen på den blå og den hvite X-Lashen er egentlig bare det at den hvite har dobbelt så mye produkt inni seg, så jeg ville anbefalt å kjøpe den blå først, hvis du bare skal prøve og teste og se om det funker for deg. For meg så tok det rundt, det tok en måned etter at jeg så resultater, men det tok 2 måneder før jeg fikk liksom et wow resultat. Så ja, nå kan jeg bare fortsette med video. Sånn, da har jeg gjort min ærend på badet. Ah, jeg har fått sånn munnskål inni her. Jeg har altså tygget opp hele innsiden av kjeften min. Jeg vet ikke om dere ser det. Det er ganske nasty, men det er realiteten av angst. Jeg bare sier det, jeg biter på ting, sånn når jeg har perioder hvor jeg har dårlige perioder med generelt, og da kommer jo angsten litt inn i bildet. Tenkte at jeg kan jo snakke litt mer åpent om det, jeg vet ikke, jeg er bare så redd for å liksom
romantisere det. Angst og alt det grann der definerer ikke meg heller, men altså jeg er veldig sånn der, det går fint med meg type. Sånn, jeg behøver ikke å måtte si hva jeg sliter med, liksom. Synes nesten det er, jeg synes det er litt ubehagelig å snakke om ting som er så ekte for meg da. Men ja, nei, angst, det er en ting det. Det er helt normalt. Jeg er veldig heldig med min. Det er ikke noe snakk om det. Her, alle palettene mine bare. Og jeg trenger ikke alt det her, så jeg kommer til å legge det bort, og så gi det bort til venninnene mine det jeg ikke skal ha, fordi jeg bruker ikke nesten noe av det. Jeg vet ikke, det har bare blitt en sånn samle-obsession, føler jeg. Noen samler på glansbilder, andre samler på øyensjukepalett. Vi kan starte da. Jeg føler liksom at jeg har det jeg trenger av øyensjukepalett bare ved å ha mitt eget, eller mine to egne. Fordi det her er jo veldig svært, og det har jo naturlige og litt mer crazy farger og skimmerfarger. Men så har vi også da My Bestie-paletten, som har fire nydelige skimmerfarger, og jeg vet ikke. Jeg er jo ikke noe beauty-guru. Jeg bare liker å sminke meg liksom, men jeg er jo ikke noe crazy på make-up i det hele tatt. Forresten, sjekk ut sminkemerket mitt. Til dere som ikke fortsatt ikke har fått det med dere at jeg lanserte eget sminkemerke, det gjorde jeg i fjor sommer, så Icon Beauty, Baya Molly Olsen og Icon Beauty. Go shop, go crazy. Nå må vi gå gjennom hva jeg ikke skal ha her. Jesus Christ. Jeg har jo Modern Renaissance henskikkepaletter til Anastasia. Det er veldig fint, men det er så sinnssykt pudrette de fargene her, at de drysser så inn i granskauen, og jeg har ikke fått brukt det. Altså, selvfølgelig har jeg brukt det. Dere ser jo at det er brukt jern. Nesten hele det er det ikke, men det er godt brukt. Men jeg har ikke noe behov for det mer. Jeg har tre Naked-paletter. Jeg har Naked 2, Naked 3 og Naked Heat greia. Jeg vil jo ikke kaste sånn tilfelle en dag så trenger jeg noe av det her, ikke sant? Og så er jeg sånn, faen ja, det hadde jeg en gang i tiden, men det kastet jeg. Ja, Naked 2 er jo veldig sånn kaldt. Unnskyld på lett. Det har jeg jo ikke. Kanskje jeg burde ta vare på den. Naked 3 er jo rosa. Heat, det er det her da jeg nesten ikke brukt. Nå har jeg jo veldig mange varme farger i mitt eget øyensjokolett. Det ble vanskelig det her nå. Jeg har ikke noe problem å kvitte meg med ting, men så har vi Shade & Light fra Kat Von D. Det er jo godt brukt det, men jeg bruker jo ikke de fargene som er igjen her nå. Jeg elsket det banana powder der, holdt jeg på å si. Det er gule. Det var før baking tiden igjen. Så den kommer jeg ikke til å få bruk for. Peach, Sweet Peach Too Faced. Og så, åh, det lukter så godt. Jeg kan ikke huske at jeg har vært noe veldig imponert over det palettet her, egentlig. Jeg har jo det her øyensjukepalettet til Kylie Jenner. Dette er jeg veldig glad i. Altså, dette kommer jeg ikke til å fitte meg med det første, for det er så fine farger, og dette har jeg brukt så mye i så mange år. Så den kommer jeg til å ta vare på. Dette også er et av mine første øyensjukepaletter. Det er Coco Blend fra Sweeva. Et veldig basic palett, egentlig. Det er ikke noen særlig fine farger. De eneste fargene jeg liker er den, den, den og den. Så den er jeg litt usikker på. Så har vi selvfølgelig face-palettet mitt. Kommer jeg til å ta vare på. Og så har jeg Emma Ellingsen sitt Color Crush palett. Og det her må jeg jo selvfølgelig ha. Jeg har jo, altså her har vi jo alle de knasje fargene man trenger for å have a fun time, you know. Så den kommer jeg til å ta vare på. Den har jeg kjøpt selv forresten, for jeg var veldig spent på den. Her har jeg et hjemmemekka, eller sånn selvvalgt innglott palett, som jeg ikke har brukt, så å si. Nei. Et øyensjukepalett også som ikke går an å kjøpe, men det var en sånn testig-greie for å sjekke ut konsistensen på mine egne øyensjukker. Så fikk jeg den her i posten bare for å teste liksom konsistensen på skimmerskygger og litt sånn forskjellig. Her er det veldig mange sprekfarger, så jeg tenker at det kan jeg jo ta vare på. Så har vi den her som jeg fikk av Make Up Mecca for en stund siden. Det er Alexandra Joner sitt øyensjukepalett. Ser sånn ut. Jeg har dessverre ikke fått testet det ut. Det er veldig kule farger og sånt, men jeg kommer ikke til å få bruk for det, er jeg ganske sikker på. Fordi de fargene som er her, har jeg andre paletter. Så jeg får heller gi til en av venninnene mine som vil ha det, men så et annet fra Make Up Mecca. Botanio. Nei, Botanic. Jeg har vel brukt det to ganger eller noe. Ikke så stor fan, for å være helt ærlig. Og så her så har vi Glow Kit fra Anastasia. Hvem husker, liksom? Det er så mange fine highlighter her, men jeg får ikke brukt dem. Så alle de her får noen andre få brukt for, fordi da, jeg får bare gi det til veninner, for at jeg orker ikke. Og jeg er en veldig sånn person som kun bruker liksom en ting om gangen, sånn, jeg er ikke så, ja. Så mange MAC leppestifter. Men det meste av det er bare sånn limited edition greier som jeg, for jeg var ambassadør for MAC for noen år siden, og da fikk jeg mye. Men hva er vitsen? Altså, skal jeg ha de bare stående som pynt? Nei, minimalistisk ny livsstil. Først her, så liksom
Hvor faen har jeg bruk for en sånn her? Skulle gått ut på dato hele gjengen her. Denne, nei. Som ser så kule. Men når får jeg bruk for de? Og så den her, for eksempel. Og denne. Disse som er sånn knæsjrosa. Trenger ikke. Og så har jeg en svart den. Liksom, hallo? Hva faen? Når får jeg bruk for det her? Rebel. Åh, husker dere den tiden jeg brukte den her? Jeg føler at jeg må ha den med meg bare på grunn av den fuckingsperioden der. Den ble litt mindre, i hvert fall. Og her har jeg også veldig mye sminke, da. Jeg tror jeg bare speeder opp, og så rydder jeg opp i her. Og så får dere bare egentlig følge med. Hva er det? Ja. Jeg tenkte å dra på Biltema for å kjøpe flytteesker, så jeg allerede nå kan begynne å flytte ting ut fra leiligheten også til mamma og pappa. Jeg tror den kommer til dette med ASAP Rocky når jeg begynner å kjøre her, men vi kan vel forsøke enda. I hvert fall, så jeg skal på Biltema, og jeg skal begynne å flytte ting sånn at jeg får flyttet ting til mamma og pappa da. Gir det mening? Vet du hva, jeg tror vi bare må snakkes når jeg er på Biltema, fordi folk kikker ekstremt stygt på meg. Her er det ikke akseptert å filme seg selv mens man kjører bil. Jeg hadde egentlig håpet at jeg skulle gjøre det i dag med pappa, fordi at pappa og jeg skulle egentlig til Drammen, eller jeg skulle være med pappa til Drammen for å hente en eller annen henger eller et eller annet, men nei da, det ble jo ikke noe. Tenker jeg egentlig at vi bare snakkes når jeg har kjøpt de der eskene, for jeg tror ikke jeg tør å gå inn og filme der heller. Ok, ha det. Yes, da har jeg vært og kjøpt pappesker. Og jeg kjøpte 4 large og 3 mindre. 4 large og 3 medium eller small, jeg er usikker. Men jeg har dem i hvert fall. Herregud, da lille meg går rundt og bærer på de svære eskene. Jeg ble jo helt stresset når jeg går inn der og skulle betale. Jeg var sånn, yes! Skal jeg slenge de på rullebladet her, eller? Nå er klokka i hvert fall 4. Jeg skal da hjem, og så skal jeg på trening 6:30. Gleder meg, jeg har ikke fått trent siden før 17. mai. Altså, jeg var litt groggy etter 17. mai, så tok jeg koronatest, og så tenkte jeg det var bedre å ikke presse kroppen. Og man skal uansett holde seg hjemme hvis man har vondt i halsen og sånt. Men jeg greier jo ikke å la være å begynne å pakke litt når jeg kommer hjem. Så det kommer jeg helt sikkert til å gjøre. Det er liksom 3 uker til jeg flytter, men jeg tenker det er lurt å begynne så fort man har mulighet, egentlig. Så det blir mindre å gjøre når man faktisk flytter. Og i og med at jeg har liksom, jeg overtar leiligheten i Oslo 15. Og så skal jeg ut av min egen 20. Så jeg har 5 dager på meg på å liksom komme meg helt ut og vaske og gjøre alt klart. Så da tenker jeg at det er lurt å starte litt i forveien. Jeg trenger ikke å starte allerede nå, men da har jeg hvertfall noe å gjøre, ikke sant? Så nei, da ses vi egentlig når vi er hjemme. Yes, her står de da. Da er vel bare spørsmålet, hvor faen skal jeg begynne, liksom? Altså, hvor faen skal jeg begynne? Jeg kan vel begynne med alle. Hva skal jeg begynne med? Produktene jeg skal ha med meg som jeg ikke bruker, kanskje? Eller bare sånn, eller, altså, hva, liksom? Annika! Begynner jeg nå med å ta opp i, liksom, prisene mine og sånn? Prisene mine! Ser dere der? Det er meg. I Donald! Er det dagen etter her, og jeg har fått pakka ned ganske mye, men ikke nok. Altså, jeg trente i går, jeg er jævlig støl, og jeg tok sol også i går. Dårlig forbilde, I know. Så jeg er litt solbrent og støl, og det er ikke sånn bra kombinasjon. Derfor føler jeg meg litt sånn. Jeg har jo gått gjennom, altså jeg har tenkt sånn, herregud, jeg har så sjukt mye ting og tang overalt, men jeg har egentlig ikke så mye av det. Jeg er
egentlig ganske flink til å holde ting ryddig og sortert. Men jeg skal i hvert fall ta med meg masse tre. Ting jeg ikke skal ha, og ting jeg skal ha. Og så er det da ting jeg skal ha av produkter og sånt. Jeg kommer sikkert til å gå gjennom det og en gang til å kvitte meg med ekstra ting. Men her er i hvert fall det jeg har liksom tenkt at ja, det her kan jeg beholde. Det er mye av mitt eget, altså masse leppemasker og sånt. Og så er det da ting jeg bruker ofte, og her så er det litt bøker og litt sånn forskjellig. Og jeg har jo veldig mye klær og produkter jeg ikke skal ha mer, som jeg, og mye sminke som jeg kvittet meg med, som jeg har vist, som venninne mine skal komme innom en dag og ta, egentlig. Jeg orker ikke, jeg vil jo ikke kaste det hvis folk vil ha det. Jeg er alt for lat å drive og selge det her overalt. Jeg orker det ikke, det er brukt liksom. Jeg har ikke tenkt å selge en dritt av det. Etterpå så skal jeg være med mamma og levere gris. Bomma! Så da tenkte jeg å ta med litt til hud da. Så nå går jeg liksom bare gjennom ting jeg ikke skal ha mer. Eller som liksom jeg kan sette på loft hos dem. Ting som jeg ikke vil kaste, men som jeg ikke trenger å ha. Når er det jeg får brukt alt det her? Aldri. Men jeg er jo så glad i klær, og jeg er så glad i liksom forskjellige typer klesplagg. Men jeg får jo ikke bruk for det. Jeg må bare gå inn i meg selv og tenke sånn, hva er det jeg kommer til å bruke, og hva er det jeg ikke kommer til å bruke? Den her er sykt kul, fra Jaded London, men jeg får jo ikke brukt den. Den er alt for statement piece til meg å få brukt. Og så, den her kommer jeg til å ta vare på, for det er en sånn vintage kul jakke, og jeg vet at den kommer til å enten komme på moten igjen, eller så får jeg brukt for den på en sånn after ski, eller jeg vet ikke hva. Den her er sykt kul og fin, men jeg kommer ikke til å få brukt den, liksom. Jeg har for mye av det. Og så er det den her fra Dime, eller Dime, eller hva faen man sier for noe, som er veldig fin og veldig kul, men ja, men jeg kommer jo til å få brukt den her, jeg har bare glemt den, ja. Listen, someone.